Kære Gorio, og velkommen til mitt nasjonalbibliotek. Bli med inn da. Yes, kom. Det går litt tregt det her, men dette er fordi at dette er Norges eldste svingdør. Det kan se ut som du er nødt til å sjekke inn, at det er en slags resepsjon. Men du trenger ikke forholde deg til den fyren her. Jeg har aldri hilset på han. Jeg har sett han her hver dag. Hva heter du, man? Andreas, hyggelig å hilse på deg. Jeg er her så mye fordi at jeg tror mange tenker faktisk at her har ikke man noe å gjøre. Nasjonalbiblioteket, det høres veldig sånn offentlig ut. Men jeg tenker det her er det helt motsatte. Det her er bare et sted du kan komme, slappe av, kule han, føle deg som om du er hjemme. Og for å være ærlig så kommer jeg aldri til å bo et sted så høyt over taket. Det er sykt. Og nok drit i taket da, bli med. Og her er det merch. Sånt. For eksempel Ibsen. Jeg har hørt liksom skikkelig bra verk. Er det Lars Vaular? Jeg sverger det ligner på Lars Vaular. Det var nesen til Lars Vaular i hvert fall. Her. Ok, bli med opp her da. Jeg er jo veldig fascinert av maleri. Altså, jeg digger jo fete tegninger, estetikk, design. For meg er dette som graffiti, tegning på veggen. Og det er så mye historie bak det, ok? Jeg kan se for meg isbjørn rundt i gatene i Oslo før vi tok over og jagde han vekk, sånn som vi gjør med ulven i dag. Masse fett, masse detaljer, ting jeg ikke har sett før. Det første du legger merke til er nakne folk, selvfølgelig. Men så er det mye annet der også. Og jeg husker første gang jeg gikk opp denne trappen. Ok, jeg ser først en regnbue her. Veldig inviterende. Uansett hvem du er velkommen. Det er mangfoldet. Og før du vet ordet av det, så kjenner du lukten av kaffe. Ofte bibliotek, offentlige ting. Du tenker sånn, du trykker en knapp og det kommer en sånn tinn væske ut. Men her har du muligheter, Xiaomi. Er det vanlig at kunder tar selv også, hvis de vil? Ja, hvis de vil. Ok. Tusen takk. Fridtjof Nansen, ja. Det er det stort ordet, da? Ingenting inni der. Ja. Hans er kink. Kink? Kinky. What? Henrik Ibsen, jeg var helt sikker på. Det var han Wolverine-fyren. Henrik Ibsen var ganske lite hodet, da. Nei, det er heller ikke så mange som tar på Ibsen. Han har heller ikke noe synlige tegn av at det er god lykke, eller noe sånt bør ta på nesen hans, eller flippe litt på flippskjegget, eller et eller annet, så du kan ta på dem. Bli med inn her, det er her det skjer. Det er her det kommer til å skje. Fete gjester som har gjort fete ting, som vi skal bli bedre kjent med. Vi skal snakke om det norske. Og grunnen til at vi skal snakke om det norske er fordi at gjestene mine er ikke nødvendigvis fette, men det jeg kan love deg, ja, de kommer til å ende opp i historiebøkene. Og en dag, jeg vet ikke hvem du er, men du kommer til å si hei, de var norsk, fordi du liker dem. One love.